Hei, her står vi sammen med Maina Joner på Oppsal, Skøyenåsen hagelag. Kan du fortelle litt om stedet her og hvor lenge dere har holdt på? Ja, så nå har vi holdt på 2 år, 2 dyrkesesong. Og så begynte vi med noen naboer i nabolaget som hadde lyst på budyrkingsmuligheter, som var entusiaster. Og så ble det til en hage etter at vi søkte penger fra Oslo kommune, og fikk det. Så det her har dere da fylt jord i pallekarmer. Hvor har dere fått den jorden fra? Hva er det for slags jord? Så vi fikk tips om å kjøpe jord fra Oslo kommune. Så det var en jord som het toppjord, som var ugjødslet fra parkrester. Og så gjødsler vi med kugjødsel, kompost og hønsegjødsel. Og det vokser bra. Dere har måttet gjødsle ganske kraftig. Hvor mye gjødsel eller mye kugjødselkompost bruker dere i en sånn pallekarm? Jeg tror vi bruker mellom en 40 liter sekk og en halv til en hel pose per kasse. Ja. Så det har vært ganske mye. Ja. Og så gjødsler vi gjødslet etter vinteren, og så gjødsler vi igjen før vi sådd. Ok. Ja, men det vokser jo veldig bra her. Hva er det dere dyrker? Hva er det folk har hatt mest suksess med, og hva er det folk har lyst til å dyrke? Jeg tror det som har hatt mest suksess har vært poteter. Veldig mange i fjor har dyrket poteter, og det funket veldig bra. Vi hadde også veldig mange reddiker, salater, og i år så har vi ekstremt mye salater, og veldig mye variasjon egentlig. Jeg ser mange som har tomatplanter som kaster seg i litt mer sånn krevende prosjekter, så det er veldig fint. Ja, for jeg ser dere har gulrøtter og squash og mye forskjellige. Og salat også, klarer dere å ta flere avlinger av salat i løpet av en sesong? Ja, jeg tror nok det. Ja. Og så jordbær, det er jo et litt flerårig prosjekt. De ble startet kanskje i fjor. Blir det bær i år, eller? Ja, det er veldig mange som har fine bær, og det er faktisk flere som har rabarbra fra i fjor også, som starter igjen veldig bra. Ja, jeg ser den ser veldig stor og fin ut. Den bør jo kanskje helst spises litt tidlig på året, men... Ja, det er kanskje det som er problemet for oss, det er å spise opp grønnsakene fort nok. Ja, dere får mer enn dere klarer å spise? For de fleste. Ikke alle som er like suksessfulle. Nei, ting kommer kanskje litt på en gang. Hjelper dere hverandre sånn med vanning eller kompostering eller såing og sånne ting? Ja, så vi har flere eventer i året. Vi har frøbytting på starten av sesongen, og så dugnad for å sette på mer jord, gjødsel eller klippe rundt kassene. Sette på nye kasser hvis nødvendig. Og så har vi også hatt tips med folk som er litt flinke til bydyrking eller jordspesialister, og da får vi tips på hvordan vi skal gjødsle, hvor mye, hvis jordet vårt er næringsfattig. Og der har vi hørt at det var kanskje litt sandete jord, og de burde gjødsle mer. Og vi kan se en veldig stor forskjell fra i fjor. En av de tingene som man kanskje ser noen ganger med sånn kompostjord fra kommunal kompost som er hageparkavfall, det er jo at den kan synke sammen. Har dere sett noe særlig sammensynking? Ikke så veldig mye, nei. Nei, men dere fyller likevel på med en sekk eller en halv sekk med kugjødselkompost, så dere kompenserer litt hvis det skulle synke. Ja. Men det er jo en god måte både å få holde målinnholdet oppe og tilføre næring, da. Har dere brukt annen gjødsel i tillegg til kugjødselkompost? Litt hønsegjødsel, ja, men veldig... Forsiktig? Ja, forsiktig. Ja, det er veldig sterk gjødsel selvfølgelig, og noen planter tåler det, og andre tåler det ikke så godt. Men dere har jo ganske næringskrevende planter her til dels med tomater og salat som vokser veldig bra. Gratulerer med et fint prosjekt. Tusen takk.